I denne filmen skal jeg vise deg hvordan du finner og ser på studentinnleveringer i Canvas. Nå er jeg inne i et kurs, og det første vi kan legge merke til er borte til høyre på skjermen. Der er det sånn at jeg kan ha en fane som heter «Å gjøre», og her kan jeg se at jeg har forskjellige oppgaver som skal rettes. Og denne åtteren her, den betyr at det er åtte oppgaver som er levert som trengs å rettes. På tilsvarende på neste, og på neste der igjen så er det 15. Jeg kunne godt trykket rett her med en gang og komme til de oppgavene for å rette dem. Det er ofte det enkleste. Men for å gjøre det skikkelig i denne filmen, så viser jeg at man først går bort til venstre på menyen og trykker på oppgaver. Når jeg trykker på oppgaver så kommer jeg inn og så ser jeg alle oppgavene i kurset mitt. Hvis ikke du ser alle oppgavene med en gang, så kan det godt hende at noen har trykket på denne pil nedover her borte. Den er eventuelt for å fjerne åpne oppgavene. Så må du da velge hvilken oppgave du skal rette. Nå tar jeg en oppgave som er knyttet til et Word-dokument, og går inn og trykker på den oppgaven. Da er det sånn at oppe til høyre her nå, så kan vi se at det er til sammen 52 innleveringer i min klasse, hvorpå 43 av de er rettet. Jeg går nå til SpeedGrader. Det er i SpeedGrader som vi gjør vurderingene av studentarbeidene. Trykker på SpeedGrader. Oppe til høyre kan vi nå se navnet på studenten som har levert oppgaven. Vi har link til fila. Hvis vi går bort til høyre, så kan vi laste ned fila til harddisken og åpne den i det respektive programmet. Eller så er det en veldig fin funksjon i Canvas som er en forhåndsvisning, og det er på en del filtyper som for eksempel Word-filer og PDF-filer. Da får vi en forhåndsvisning av oppgaven i visningsvinduet. Hvis vi skal bla oss mellom studenter, så går vi oppover i høyre hjørne, og så trykker jeg en pil til høyre, og så får jeg opp neste student. Og så blar jeg meg en pil til høyre igjen, og så får jeg opp neste student. Her på neste student så er det noe interessant, for denne studenten har levert oppgaven flere ganger. Så hvis vi titter her nå, så står automatisk den siste versjonen fremme. Den vil alltid være fremme. Hvis jeg trykker på denne pil nedover her oppe, så kan jeg se de tre tidligere versjonene og datostempel for når studenten har levert oppgaven tidligere. Og trykker jeg på en av disse tidligere oppgavene, så står det veldig tydelig at oppgaven er ikke i siste versjon. Så da velger jeg meg å gå tilbake til riktig versjon. En annen ting vi kan se oppe i høyre hjørne er at hvis oppgaven er levert for sent, så kommer dette veldig tydelig merket frem. Så er det sortering av oppgaver som er viktig. Hvis vi går bort til venstre, så har vi et tannhjul. Hvis vi trykker på dette tannhjulet, så får vi fram en dialogboks. Og her går det an å sortere studentinnleveringene på forskjellige måter. Hvis jeg trykker på pil nedover, så kan jeg sortere etter dato, etter studentens navn alfabetisk, men den jeg foretrekker å bruke, det er den som heter innleveringsstatus. Og så trykker jeg på lagre innstillinger. Nå skal jeg vise dette her en gang til, og hvorfor dette er fordelaktig. Jeg kan gå og trykke pil nedover, her oppe i høyre hjørne. Da vil jeg få nedover. Disse hakene betyr at oppgaven er rettet, og hvis jeg finner en gul punktum foran en av oppgavene, så betyr det at disse oppgavene er enda ikke rettet. La oss titte på dette i en annen innlevering. Jeg går da inn på oppgaver igjen, går tilbake til oppgaver, da bruker jeg den navigeringsmenyen som er oppe på toppen. Nå skal jeg gå inn i en annen oppgave, som har en internettlenke som innlevering. Trykker jeg på den, og går da så inn i SpeedGrader. Og som dere vil se i SpeedGrader nå, så vil den sortere de oppgavene jeg trenger å rette først. Så trykker jeg på pil nedover, så ser dere at jeg har denne rosa appelsinen til venstre for navnet til studentene som trengs å rettes, og så er det grått i forhold til de som er bearbeidet.